Är det samaritaner eller vad är det? Stockholm där. Vi har en plan. Det är en plan här. Det är en plan. Har du sett det där? Det är det vi köpte. Det är för två båter. Det är så att vi köper amerikanerna. Det är två båter med två hästegrepper. Kjørte en fan, bare kjørte på, og tok igjen den der røde amerikaneren. Kastet seg bord, og spiste opp alt. Fan! Og kastet! Jeg tror det var overlagt, så var jeg veldig galt. Det er noe... Det er liksom sånne der groteske somalkannibaler. Og så kjørte vi på. Det var to båter foran, og de somale kannibalene kjørte etter. Han kommer etter! Han kommer der i natten! Og så er det bare vindre fram og tilbake! Og bitter han der G-båten! G-en, det står bare med... Thank you.